skjer med håret mitt? Hæ? Fucking Hitler er for det her. Hva faen er det her for noe piss? Åh, håret mitt er krise, gudda. Se på det her. Jeg kan bli mer og mer skallet for hver dag som går. Hva er det for noe piss? Det bitte lille håret jeg har på tuppen her, det ser som en helvete. Jeg har bare bitte litt hår, og det ser som en helvete til og med. Kunne ikke det i det minste se bra ut? Den lille dutten jeg har her, det ser som en zæmer løvkode. Fuck det her. Ok, fuck det. Vi kjører på. Back with another. I dag så har vi funnet noe sparskjøt. Oscar Blesson. Er du dum? Fint Jonas Benjobb. Vi har reagert på Jonas Benjobb før. Han stepper opp hard. Jeg begynner å like Jonas. Han har holdt på i fucking 40 år. Han begynner å skjønne det. Det er spa. Jeg liker også titteren. Er du dum, kompis? Er du dum, eller? Det er fett titel. Hvem vet, kanskje låta er dum, kompis. Kanskje den er heftig, kanskje den er spa. Jeg tror jeg har hørt Oscar Blesson. Jeg husker jeg hørte denne låta Oscar Blesson nå nylig. For ikke sant for lenge siden. Den var dritspas. Så jeg tror Oscar Blesson er heavy shit. Jonas Benjobb stepper opp hard. Det blir spa, gutta. Det blir dope. Skal vi lese? Det står ingenting. Det er spa. Ok. Vi bare kjører på, folkens. Vi bare kjører på. Her er det null tid, null tull. Skrrr. Homie, han kom hjem, han har sonet stordom. Har en trang for de legene, han kom jo fra bånd. 0 av 6 barn, 95 virker dumt. Kjappe lag, men det kom til et punkt. Alle mellom beina, du er mafangens pussy. Jeg har ikke smakt noen problemer, har du allergi? Niggas ain't wavy, jeg er ikke klar for en flam. 12-51, homie, ja, nigga, where I'm from. Select the body streets in young. Mellom sprekene på gata der det vokste opp en blomst. Ey, bli en på en dans, ikke stans. Look to know where I can't stack shit the sounds. Ja, vi har hatt fucking Chave fra Madcon som psykolog, så jeg har spurt fort om pengene tilbake. Jeg tror han fyren der trenger et par psykologer selv. Nei, nei, fuck it. Om jeg kom hjem, han har sånne stordom. Har en trang for de legerne, jeg kan komme hjem fra bånd. 0 av 6 barn, 95 er ikke dumt. Jeg kjøper lag, men det kom til et punkt. Alt jeg tenker på, putter mamma i en tom. Like a big band, snigger ruller rundt med noen boys. 1-1-2, er du dum, er du dum? Inne ut av City Cross og boom. Ok, men det er spa det her. Det er dope som faen. Dritfett beat. Oscar Blesson rapper dope. Han høres jævlig som duttet i år da. Men det er dope, duttet i år er dritdope. Oscar Blesson kjører ill stil. Hva er det å si det? Det er vanskelig, litt vanskelig å skjønne hva han sier da. Men jeg skjønner at jeg tror han prater om en annen kid som hadde det tungt. Og jeg vet da faen. Men det er ganske fett. Jeg tror det er ganske fett låt ass. Det er ganske fett beat. Ganske fett shit. Kjører videre. Delte opp i blokka, alle nabo var forbanna. Siffen var nok at de hadde smakt det som Nutella. Kunne ikke matte, men han jobbet på metalla. Ikke praktiserende, sa alltid inshallah. Ey, pluss at livet dyret hadde sin pris. Mamma felte tårer, og han drukna det mitt whisky. Bausen på nakken, han var trisky. Hadde is i magen, måtte kruse i en isby. 4-5 ganger som en heis, måtte elevate. Kom meg ut av toka, så på dritten bare fade away. Homie, kom igjen på søndag, baba, vi må celebrate. Men det er fett som faen, hva skal jeg si da? Det er fett som faen. Jeg synes Oscar Blesson gjør det hakket bedre enn Jonas. Men jeg tror det kanskje bare er min smak, for å være helt ærlig. Jonas stepper hard, han har heavy flows, ill shit. Det er bare litt rar stemme, jeg vet ikke. Bare hes lys stemme, jeg vet ikke, det var litt rart. Men det er dope gutta, det er dritfett. Ill beat, jeg har ikke så mye å si det. Ill beat, rappefett, fett shit. Men hvem var psykologen til Jonas da? Oscar fikk Chave, Jonas fikk en eller annen random kjøring, jeg vet ikke. Men var hun? Hun har sikkert et eller annet hun nå da. Da kom en par hun der. Men det er fett. Spa. Kjør videre. Fucking Hollywood-film, jo. Kleint! Hvordan du skrev det? Jalla, vær så god. Jalla, vær så god. Om jeg kom hjem, han har sånne stordom. Har en trang for de legerne, jeg kan komme hjem fra bånd. Hvorfor hadde de med den heisgreia egentlig? Hva var poenget med den heisgreia? Mest kleine shit jeg har sett bare. De hadde ikke noen poeng heller, altså. Palle mellom beina, du er motherfuckers pussy. Jeg har ikke smak på problemer, har du allergi? Niggas ain't wavy, jeg er ikke klar for en flom. 12-51, homie, ja, nigga, where I'm from. Select the body streets in young. Mellom sprekene på gata, der det vokste opp en blomst. Ok, men det er ill. Kaos, gutta. Fire. Dritfett beat. Fett musikkvideo også, kunne kanskje være litt fete musikkvideo, men den effekten er dritfett. Den ser liksom denne grain-greia og lyset og sånt, det er dritfett. Men det kan være kanskje litt fetere shots, og ikke alt ga helt mening.
At de bare heisen plutselig Chave bare flekser i kamera. Han måtte bare flekse i kamera. Men dope shit, fett. Det er kaos, det er ill. Det er fett, det er spa. Jeg hadde ikke så mye å si på den her. Jeg synes den var bare en fett låt. Rett og slett en fett låt. Like worthy, lett. Lett like ut da, godt jobba, kjempeflinke er dere. Skal vi, vil lese comments? Ja. YLTV, skriver ill, ill, ill. Det er bra gutta, det er bra. Dere gir love til folka, det er kjempebra. Jeg liker han fyren, han sier kåler det nå hardeste sangen i mai. Det var ikke den hardeste sangen i år eller et eller annet, det var i mai. Bare i mai så er den hardeste sangen. Han her skriver, sier basically samme som meg. Ok, kaos, bra låt, ellers har jeg ikke noe å si. Det er basically det jeg hadde. Drittørre react, det er bra låt. Jeg har ikke noe å si. Dum låt, dum video. Er du dum eller? Nei, men det var dum låt. Det var dum låt, bror. Det var egentlig fett. Det var fett. Det var ingen haters. Ikke en haters i kommentarfeltet. Det er litt kjedelig. Men det var jo fett låt, og jeg vet ikke om det er så mye å si annet enn at det var fett. Dette er fett, gutta. Oscar Blesson liker jeg veldig godt, da. Jeg synes Oscar Blesson rapper fett. Ill stil. Det er dope ut. Det er fett shit. Og Jonas Benjob, han promper ut låter nå. Alle har egentlig vært bra. Jonas Benjob stepper opp hard. Det er fett shit. Det er bare å fortsette. Godt jobba. Sjekke VG. Sjekke det. Som dere kanskje har fått med dere, så ser jeg ikke på fotball. Greide fucking ikke si La Cassette riktig. Jeg vet ikke om jeg sa det riktig nå, eller. Hva sa jeg? Lazarett, tror jeg, altså. Jeg vet ikke. Ikke for å hate på han. Hva heter han igjen? Han der som later som han er odelending. Herman Flesvig, ja. Ikke for å hate på Herman Flesvig, men er det ikke litt sånn at hele Norge fucking dæver av at en gårafyr leker odelending, og fucking alle sammen dæver at han gjør ikke noe annet enn å bare snakke som odelending. Han bare snakker som vi gjør hele tiden, og så er han dritlettis. Jeg skjønner ikke helt det. En eller annen norsk fyr som leker odelending. Jeg tror jeg skal gjøre det om det. Det er egentlig odelending som skal begynne å leke norsk. Alle folkens, jeg heter Ola, og... Men folk synes det er lettest, ass. Shit, så gøy det er. Ja, jeg har ikke sett på det, men kanskje det er dritlettest, jeg vet. Du er lettest, ass. Så dere Bauers festa med russen. Altså, jeg bare leste om det i sted. Det er hvis Bauer feste med russen. Visste du? Fucking reklame, ass. Finnes det noe verre enn reklame, gutta? Værste jeg vet, ass. Værste jeg vet. Fucking Bauers med russen. Men det er bra, er det ikke det? Patrullen takket ja til å feste lettest. Vil du poppe Emma av? Beklager du for lenge avstand. Nei, jeg har ikke noen avstand-greiene. Du, fas. Jeg sverker det er det kuleste Bauers jeg har gjort hittil, er det ikke det? Hvorfor casting for det? Det er det som bringer oss nærmere og liksom... Folk har glemt det. Det som irriterer meg er at folk glemmer at både politiet og politikere jobber for oss. Det er helt omvendt virker det som, skjønner du? Vi tror at liksom det går først politikere, så politis, så folket. Det er omvendt, det er vi som er på toppen. Vi betaler lønnen av dem, så de er her for å hjelpe oss. Hva er det egentlig politisk jobb? Er det for å hjelpe deg, er det ikke det? Men vi har glemt det helt, de er her for å catche deg, så heldig ja. Hvis noen gang blir stoppet av politi, det føles ikke ut som det. De kommer aldri å si, hei, trenger du hjelp? Det er, hvor har du vært, hva har du gjort? Men ja, fittetryner. Skal hjelpe deg, de er fucking public servants. Don't forget it, kompis. Politiker også, fuck de jævlerne, det er de som betaler lønna til de folka der. Det er ikke så jævlig deilig, fuck de. Det var noen som skjøyte i Oslo da, kanskje det var en av rapperne. Det var rett ved, hva heter det, Stargate, en av dem som bare skjøyte lufta, visst nok. Kanskje det var en rapper som skulle feire, det kan være. Fuck abisa, folkens, dup. Oi, kjent svensk rapper i retten, det er han der, hva heter han ena, men han er litt fett da. Fuck Sverige, men han er fett. Han var jo gangsta, han var jo jeg kidnappet en fyr og sånt. De klikket helt ikke ut der da. Det er den første gang jeg ser rapper egentlig gjøre noe. Det er faktisk ikke så interessant, men han tror jeg blir blæsta nå faktisk. Jeg skjønner ikke hvorfor han gjorde det, hvis du er rapper og sånt. Hvorfor skal du drive og kidnappe folk egentlig? Nå er du rapper da, så bare chiller han. Fuck det, folkens. Tørre aviser, tørre react også, for en ærlig. Men ta fortsatt, gi meg like, da gi meg subscribe, all that good shit. Og så snakkes vi på, gutta. Skrekkekkekk. Fann, skjer med håret mitt. Hæ? Fucking Hitler, jeg bare... Hva faen er det her for noe piss? Åh, håret mitt er krise, gutta, se det her. Fucking blir mer og mer skallet for hver dag som går, hva er det for noe piss?